Det er lett å spille poker når du får royal, eller? Ja, da det lett. Det bare å holde ut til det siste kortet kommer. Ja. Så går kabalen opp. Dette her ser jo ut som det har gått sånn ganske bra til siste kortet ganske lenge her nå, eller? Ja, det har gått litt opp og litt ned, men absolutt mest opp. Det sjelden jeg sitter I så god glid som jeg gjør I dag. Det ikke deilig når bare ting går din vei? Veldig bra. Men jeg... Så bare se hvor lenge det varer. Så Før eller siden så tar det slutt, og så må man være veldig flink til å slå om ja. Og ikke gå så mye da. Mm. Jeg kjenner jo deg, Roar, som en som veldig glad I å spille kort, og den sosiale biten av kortspill også. Ja, ja. Det spesielt mixed games og eight games som kanskje får fram akkurat den biten, det sosiale og det hyggelige rundt kortbordet, tenker du? Nei, det det ikke nødvendigvis, Nei? Fordi noen synes det blir for komplisert, rett og slett. Ja. Så... I sosiale sammenhenger så det nok enklere spill som, som gjør det best. Ja. Men for deg personlig da, hva det beste med Irke? Ja, så, jeg synes det veldig spennende ja, med den variasjonen og de utfordringene du får ved at det stadig nye spill. Ja. Det absolutt spennende. Så bra. Men vi får bare håpe da at kortene fortsetter å gli din vei og at vi snakkes igjen I morgen. Veldig gjerne, takk. Lykke til. Takk for det. Ja, det sånn det. Noen synes det blir for komplisert, men livet jo ikke komplisert når du får Royal Street Flush.